Good morning, everyone. My name is Marianne Borgen, and I'm the mayor of Oslo. It's a great pleasure for me to welcome you to Oslo and to this year's Future Built conference. Your presence today is important. We look forward to hearing about the experiences of other cities, experiences that I'm sure will benefit our own efforts and inspire us to improve urban city development and transportation in the region. However, since this is mainly a Norwegian conference, I regret to say that, that my script for this welcome is in Norwegian, and I hope you can forgive me for this. But every one of you are heartily welcome. Så, kjære alle sammen. Kjære alle dere som på ulikt vis og på ulike områder bidrar og har bidratt til FutureBuilt-samarbeidet i Asker, Bærum, Drammen og Oslo. At de klimavennlige og de gode byggene og byrommene ikke ville komme av seg selv, var noe mange av oss visste hvis vi går tilbake til 2010. Og vi vet det fortsatt. Det er noe vi må kjempe for og arbeide for. Men noen måtte til for at FutureBuilt kunne realiseres. Og i korthet handlet det om en god idé og et godt initiativ fra Norske Arkitekters Landsforbund og Husbanken, som vi er svært takknemlige for fortsatt i dag. En idé som ble fanget opp først i Oslo og Drammen og senere i Asker og Bærum, og utviklet til en målrettet program i alle kommunene. Men som først kunne virkeliggjøres gjennom tunge bidrag fra svært mange dyktige og offentlige aktører, både private og offentlige aktører, som også er representert her i dag. I årene som har fulgt, så har vi og dere vist at FutureBuilt er mulig. Det lar seg gjøre å utvikle framtidens klimavennlige bygg og byområder. Ikke bare som en teoretisk øvelse, men gjennom å realisere intet mindre enn et 40-talls spennende forbildeprosjekter. Prosjekter som omfatter bygg såvel som byområder, rehabilitering såvel som nybygg, private og offentlige byggherrer deltar, det er et tverrsektorielt samarbeid, interkommunalt samarbeid og samarbeid mellom kommune og stat. Ikke nok med det, trolig vil ikke bare intensjonen om 50 prosjekter realiseres, men mye tyder på at det kan bli enda flere, og det er jo egentlig ganske så fantastisk. Temaet på årets konferanse er både spennende og særdeles viktig. Bilen, boligen og biffen 2.0. Spørsmålet er, kan vi reise, bo og spise oss ut av klimakrisen? På årets FutureBuilt presenteres den bilfrie byen, den selvbygde byen og den spiselige byen. I landets allerede største byregion vet vi at våre kommuner Asker, Bærum, Drammen og Oslo kommer til å vokse betydelig også de neste tiårene. Det er en vekst som skyldes at kommunene våre selvfølgelig er attraktive og har mer å tilby, har ganske mye og spennende ting å tilby. Men det betyr også et økt press på boliger, på næringsbygg, på offentlig infrastruktur, ikke minst skoler, barnehager, velferdstjenester, offentlige transporttjenester, næringstransport og så videre og så videre. Mange utfordringer skal løses de neste årene, og mye av dette vil kreve tett samarbeid i regionen. Og vi må jo greie å skape gode, miljøvennlige løsninger sammen. Som ordfører i Oslo er jeg derfor veldig glad for den enigheten som kom på mandag om Oslopakke 3. Dette gir en betydelig styrking av kollektivsatsingen mellom Oslo og Akershus, med Fornebubanen, ny T-banetunnel i Oslo og etter hvert også Romeriksbanen, for å nevne noe. Ikke minst er også beslutningen om 15% reduksjon i biltrafikken gjennom bomringen på E18 innen 2019 av stor betydning for oss alle sammen. Oslo har tatt mål av seg at vi skal bli ledende når det gjelder miljø. Dette kommer til å bli snakket mer om i løpet av dagen. Vi vil at den trenden vi har sett de siste årene med økende biltrafikk, at vi skal snu den. Vi vil altså redusere også biltrafikken i byen med 20% i løpet av noen få år. Dette vil miljø- og samferdselsbyråden helt sikkert snakke mer om i løpet av dagen. Både av hensyn til klima og miljø, trivsel og folkehelse er satsing på kollektivtransport
satsing på sykkelframkommelighet og plass og trygghet for fotgjengere, som det som er framtidens bypolitikk. Oslo skal satse og gjøre hele byen attraktiv og innbydende med gode byrom og rekreasjonsområder. Det skal være grønt arealer der barn og unge kan leke, drive idrett og kunne gå og sykle trygt til og fra skole og aktiviteter. Dette gjør vi fordi en by som er god å vokse opp i for barn, er en by som er god for oss alle. Og vi legger også i økende grad til rette for urbant landbruk, som også er tema på dagens konferanse. Og som vi ser i alle fall i Oslo, at et stadig økende andel av befolkningen ønsker å være en del av og ønsker å ta del i. Jeg har aldri sett så mange plantekasser rundt omkring på verandaer og bakgårder som jeg ser i denne våren her. Færre biler vil gi mer plass til alt dette, og enda mer, og ikke minst til glede for innbyggerne og alle som kommer på besøk til denne byen. I alt dette, og ikke minst i bygging og rehabilitering av nye skoler, barnehager, næringsbygg, sykehjem og mye mer, vil FutureBuild-samarbeidet være en sterk drivkraft og inspirasjon for Oslo. Jeg er glad og stolt over at Oslo deltar aktivt i FutureBuild i dag, og jeg er ikke minst glad for FutureBuild, den unike samarbeidsplattformen som vi er med på å styrke her i dag med så mange til stede, og som vi sammen kan være stolte av. Nå skal jeg overlate talerstolen til våre eminente og dyktige konferansierer som skal lede oss gjennom denne dagen, og som etter alt å dømme kommer til å bli en veldig spennende og inspirerende, og kanskje også litt både provoserende konferanse med nye ideer, nye visjoner basert på blant annet dere deltakernes kreative kraft. Så ha en riktig god konferanse alle sammen. Hjertelig velkommen og tusen takk for meg.